Er sulten. Det er en sulten hund. Senere på dagen. På dagen. Senere. På dagen. Vil du spise? Vil. Spise nå. Hva foretrekker? Du. Foretrekker. Spise. Nå eller senere. Liker dere liker? Italiensk mat. Jeg snakker fransk. Jeg snakker fransk og litt italiensk. Jeg vil gjerne betale en regning. Gjerne. Gjerne betale regning 1. Jeg vil gjerne spise. Jeg vil gjerne spise. Ikke jeg vil gjerne spise italiensk mat senere. Mat senere. Unnskyld, vi vil gjerne. Unnskyld. Vil vi gjerne. Betal nå. Foretrekk. Hvilken hus foretrekke? Moderne. 100. Penger. Hylle. Foretrekk. Du. Å. Spise. Nå. Eller senere. Jeg. Snakker. Fransk. Og. Litt. Italiensk. Jeg. Vil. Gjerne. Spise. Italiensk mat senere.